Det er lite edellauvskog i Hedmark. Et sted er Rotlia i Stangen kommune på 85 dekar, som ble fredet naturreservat i 1971. Rotlia ligger ca. 8 kilometer i luftlinje fra Stange sentrum. Kalkrik leire og gunstig lokalklima gir grobunn for mange sjeldne planter. Om våren oppleves rikeste plantelivet her. Litt senere blomstrer blåveis, hvitveis og gulveis. Plantelivet her gir rikelig mat til småfugler med unger. Blåveisen opptrer i flere fargevariasjoner. Denne sees på morken, fuktig løvved etter snøsmeltinga. Skjellrot er en snurteplante uten bladgrønn, som lever på røtter av løvtrær i fuktig, næringsrik jord. Teppene av gulveis og hvitveis er imponerende. Besøkende i Rotlia velger gjerne stien langs Mjøsa eller runden opp lia. I den bratte lia kan en skimte Skreifjella gjennom løvverket. Frodige buskvekster finnes i deler av reservatet. Bladverket blir tettere om sommeren, og planteliv på skogbunnen synes mindre frodig. Høyere oppe finnes et hestebeite med blomster som ikke finnes andre steder i reservatet.